lite avslag. Og så et lite avslag til. Disse små flintstykkene er alt som er igjen av redskapsproduksjon, og det viser at det bodde folk her for rundt 11 000 år siden. Vi er inne i skogen ved Bamble i Telemark. Her graver arkeologene ut flere boplasser fra steinalderen på grunn av E18-utbyggingen. Dette er blant de eldste boplassene i hele Norge. Okay, nå er vi på en boplass som ligger ca. 100 meter over havet. Denne boplassen er datert til ca. like etter 9000 før Kristus. Men utrolig nok har ikke dette alltid vært bare skog. Da det bodde folk her, var dette faktisk en øy. Det vi ser for oss når denne boplassen har vært i brukt, er at sjøen har stått opp her i nærkant. Som vi kan se her, så er det en veldig fin mulighet for å legge båten til. Et fint båtopptrekk, som danner veldig en grei naturlig havn da, for å komme i land for å bosette seg. Slik så det ut da dette lille skogholtet var en øy. De blå feltene viser utgravningene og hvor boplassene lå den gangen. Vi kan jo tenke oss at det har vært en bolig her, for eksempel. Et lite telt. Det er veldig mye steiner da, så det er veldig vanskelig å skille mellom det som er kanskje de naturlige steinene som er blitt flyttet på av mennesker. Da. Vi har en mulig ildsted her borte, som vi tror selvfølgelig da er restet av mennesker, men vi er ikke sikre. Vi har ikke begynt å undersøke det så veldig nøye enda. Da. Her ligger de eldste boplassene som arkeologene har undersøkt. Altså, i utgangspunktet så har vi jo vel sagt at strandlinja lå rett nedenfor sovestasjonen vår. Men hvis dette er to forskjellige opphold, så kan den første strandlinja ha ligget omtrent her. På disse feltene har det dukket opp flere steinøkser. Øksene har blitt laget med forskjellige teknologier og forteller en historie om folkene som bodde her. De avslører innflytelse fra flere forskjellige himmelretninger. Denne her er funnet på denne boplassen her, sånn, som er rundt 9000 til ca. 8800 før Kristus. Øksa her sånn, kommer fra en lokalitet som tilhører en periode hvor vi ser for oss at folk har kommet fra Sør-Skandinavia og Danmark-områdene. Den har veldig likhetsmateriale med det man ser egentlig i sentral, eller altså da i Sør-Skandinavia på den samme perioden. Og disse tre er funnet på en boplass som er rundt 8-7 til 8-5 før Kristus. Disse øksene derimot, de kommer fra da lokaliteter som virker og tilhører en annen teknologisk tradisjon. Og det er den tradisjonen som man tenker seg at kommer fra østlige områder, fra Russland og fra Baltikum og opp langs Finland og eventuelt fra nord. Så da ser vi en ganske stor endring fra da disse aller tidligste boplassene og til da det neste steget, da, kan man vel si. Så det er ikke veldig lang tid, men det er noe helt nytt som skjer. Det er en helt annen, mest sannsynlig en helt annen retning folk kommer fra, bare et par hundre år etter.